Jeg kommer Heidi Weng, og jeg undrer hvorfor stod du og græt her borte nyss? Nei, det, jeg veldig fornøyd. Jeg bare litt irritert på at jeg ikke klarer å hjelpe Ingvild bedre enn det jeg gjør. Ja, jeg skulle gjerne ønske å hjelpe bedre til, men ja, jeg klarte ikke det dessverre, så da ble jeg litt skuffet. Man har litt lyst til å hjelpe til lagvenninnene og bli kvitt så mange konkurrenter som mulig, og da ble jeg litt skuffet om meg selv. Og du mådde så dårlig til det, så tårene kom, altså? Ja, jeg er kanskje en person som tar meg nær av ting, og ja, vil jo ikke svikte noen da, så det er litt kjedelig, bare. Så hva hender, bad det om Ingvild om ursäkt efteråt, eller hva gjør man då? Ja, det gjorde jeg. Men jeg tror du skjønner det når jeg kom i mål, at jeg ikke hadde på en måte dagen til å gå så mye foran som jeg trodde. Så en perfekt dag, da hadde ni kjørt sammen og hengt av Stine kanskje under loppet, var det så tanken var? Ja, det var jo egentlig det, at vi skulle bli på en måte kvitt Stine og kanskje hjelpe hverandre litt mer, men jeg hadde på en måte ikke nok krefter til det. Jeg var fornøyd med at jeg klarte å holde følge såpass bra inn. Og vi vet jo det at Sina på en måte har en bedre spurt, og ja, vi må på en måte bli kvitt med NMS og gjøre så hyggelig stil, sånn at da vet vi at hun kanskje sliter litt mer, sånn som Milla Kru sa. Så, men ja, så ble det dessverre ikke i dag, og ja, jeg bare ja, jeg skulle bare ønske at jeg kunne hjelpe Ingvild litt bedre til, og da ble jeg litt skuffet og lei meg. Men det er ikke det at jeg er veldig fornøyd, så det er ikke noe med det. Men kjenner du deg enda trygg at i bakken, da er du såpass mye snabbere enn Stina til eksempel, så at bare når du går ut jämt inför bakken så tar du Stina der? Historisk sett så var kanskje Stina litt langt bak i fjor i hvert fall, men alt kan skje, og man vet aldri, og jeg vet ikke selv engang, så vi får nå se. Det er lenge til den dagen i hvert fall. Takk så mye.